President, det er mange offensive politikere her. Det er bra. Forsvarsministeren uttrykte jo at vi står overfor en helt endret sikkerhetspolitisk situasjon. Og for Norge er jo det faktum at vi er et NATO-medlem, det er vår hjørnesten, og har vært siden 1949 en hjørnesten i norsk forsvars- og sikkerhetspolitikk. I 2010 så vedtok NATO et nytt strategisk konsept. Kort sagt så bestemte man seg for noen veivalg, noen mål, og hvordan man skulle nå de målene. Samtidig ser vi at utviklingen, la oss si, de siste par årene har fått mange til å spørre om det konseptet trenger en revurdering, gitt en endret sikkerhetspolitisk situasjon. Jeg har lyst til å spørre forsvarsministeren, ser hun et behov for at NATO nå gjennomgår sitt strategiske konsept? Statsråd Søreide. Ja, president, det er gjort et stort arbeid i NATO det siste året på både å gjennomgå planverk og beredskap, og også sørge for at alliansen er bedre i stand til å kunne respondere raskt hvis noe skjer. Som representanten er godt kjent med, så er det vedtatt en readiness action plan i forbindelse med toppmøtet i Wales i fjor. Norge spiller en viktig rolle i å implementere denne planen, og den skal jo både sørge for at vi har oppdaterte beredskapsplaner og kunne sørge for hurtig reaksjon og forsterkning dersom det skulle være nødvendig. Vi har sammen med Nederland og Tyskland tatt på oss ansvaret for å utarbeide en pilot til den nye hurtigreaksjonsstyrken i 2015 med Telemark-bataljon. Og vi vurderer og deltar i beroligelses- og avskrekkingstiltak som alliansen finner nødvendig. Vi gjorde det gjennom 2014, og vi fortsetter med det i 2015. Det er viktig for å vise samhold og solidaritet i alliansen, men det er selvfølgelig også viktig å vise at NATO er klar dersom noe skulle skje, selv om det er en lite sannsynlig utgang.